Forslaget til regjeringens høringsutkast til nytt finansieringssystem for ikke-kommunale barnehager i en rammefinansiert sektor, som nå er ute til høring, støtter ikke opp om målet om reell likebehandling av barnehager. Høyre er særlig bekymret for forslag til forskrift som dreier seg om forhold der barnehagedriften opphører, og der kommunen kan kreve verdier bygget opp ved offentlige tilskudd og foreldrebetaling, og at det tilbakeføres. Et sånt forslag endrer forutsetningene dagens barnehager har etablert seg på radikalt. Det skaper betydelig usikkerhet rundt rammebetingelsene for private barnehager, og det gjør det også vanskeligere for de private barnehagene å starte opp. Det fremstår som svært urimelig å endre spillereglene så grunnleggende for de aktørene som har satset langsiktig for å bygge opp egenkapital i sine selskaper. Forslaget vil gi negative konsekvenser for hele sektoren og ramme alle typer barnehager, fra ideelle stiftelser til kommersielle aktører. Høyre er sterke motstandere av at private eiere mister eiendomsretten til sine bygnings- og eiendomsmasse ved opphør eller salg. Vi er det fordi for Høyre så er eiendomsrett viktig. Jeg tror mange velgere også tror at eiendomsrett er viktig for Senterpartiet. Men det kan de nå se helt bort ifra, for her svikter Senterpartiet totalt. Forslaget vil føre til færre private aktører, rasering av mangfoldet i barnehagesektoren og en ensretting av barnehagetilbudet, der kommunale barnehager vil kunne bli eneste alternativ. Det vil få store konsekvenser for foreldre, og det vil ramme kvaliteten på tilbudet for ungene. Høyre mener det er avgjørende for unger, foreldre, for ansatte og for eiere at driften av barnehager er effektivt, og at de verdiene som er i barnehagene ivaretas på en best mulig måte. Det vil sikre utvikling, det vil sikre mangfold, det vil sikre kvalitet, og det vil sikre fortsatt stor tilfredshet med barnehagene. Forslaget til finansieringssystem for ikke-kommunale barnehager i en rammefinansiert sektor vil frata foreldrene muligheten til å velge mellom ulike tilbud og ulike eiere. Jeg får ikke det helt til å stemme. For de private barnehagene, det er dem som har størst tilfredshet i brukerundersøkelser. Det er de som leverer de beste tjenestene til en billigst pris. Men man trenger kanskje ikke å være noen rakettforsker for å finne ut hva regjeringen, og spesielt Sosialistisk Venstreparti, pønsker på med dette forslaget. For det står på side 29 i høringsforslaget, sitat: «Forslaget kan gi strukturelle endringer på lang sikt, ved at bestemmelsen kan redusere interessen for å etablere nye ikke-kommunale barnehager, og at kommunene eventuelt selv må etablere barnehageplasser.» Sitat slutt. Jeg forstår at Sosialistisk Venstreparti gjør det her, for deres ideologiske kamp for å fjerne det som finnes av private aktører, det er Sosialistisk Venstreparti ærlig på. Men at Arbeiderpartiet og Senterpartiet lar seg herje med på den måten her av SV, det er uforståelig. At Senterpartiet er med på å fjerne barnehagene, som svært mange kvinnelige gründere startet for 20 år siden, landet rundt, i Distrikts-Norge, at kvinnearbeidsplasser rundt omkring i Distrikts-Norge nå vil gå tapt på grunn av SVs ideologiske krigføring mot alt som er privat, det er helt uforståelig at Senterpartiet kan gå med på noe sånt. Høyre er opptatt av å fortsatt ta vare på de private barnehagene og sikre dem en sunn utvikling. Vi er også veldig positive til det mangfoldet private barnehager tilbyr. Vi frykter at store endringer i uttaksreglene vil redusere tilfanget av nye private barnehager, noe som også departementet peker på som en utvikling på sikt, hvis reguleringene som foreslås blir innarbeidet. Høyre ser ikke behovet for å innføre reguleringer om uttak av verdier fra barnehagedriften, og vi mener det er helt avgjørende at forskrifter og lovverk sikrer likebehandlingen fullt ut. Men det som nå ligger i forslaget fra regjeringen, det tyder dessverre på det motsatte. Høyre ønsker derfor at regjeringen snarest mulig sørger for å avklare det her.